Det står jo I VG onsdag at før stylist Jan Thomas traff sin kjære Kristoffer, så var han stefar I flere år for to små barn I LA, og dette jo noe helt nytt og veldig spennende, Jan Thomas. Ja. Ja, ikke sant? Ble du rikere som menneske av å være stefar og oppdra disse barna? Ja, det ble jeg, for det var jo givende og lærerikt og alt det der. Men den største utfordringen var jo at disse barna var utrolig vanskjøttet. Ja, det spennende. De var vanskjøttet på hvilken måte da, Jan Thomas? Altså, hun ene på 9 år, for eksempel, hun gikk jo ikke med sminke engang. Og jeg bare, oh my god, går det an? Det helt naturlig. Her står det så dårlig til. Nei, altså, det Og så ble jeg helt sjokkert over hva slags matvaner de barna hadde. Ja, for barn spiser usunt veldig ofte. Ja, hun ene på 9, hun skulle jo på død og liv spise som brødskive med leverpostei og agurk. Ja, men det Og jeg bare, no way, Jose. For agurkskiver, de skal ikke ned I magen. De laget for å være på øynene, dette vet vi. Nei, men herregud, dette vranglære overfor barn, ikke sant? Det jo ikke noe bra, du kan ikke bare komme og rette på dem på den måten der, ikke sant? Jo. For eksempel, hun jenta, ja. Hun var jo helt flatbrystet, stakkar. ja. Så derfor så tok jeg henne bestemt I hånden og kjørte henne til... Nei, Thomas, det her, ikke fortell meg at du ikke opererte inn silikon I brystene på 9 år gammel jente. Selvfølgelig fikk jeg ikke det. Jeg ikke helt dum. Nei, jeg gikk jo operert I en saltvann, det ser mye mer naturlig ut. Det langt over... Og denne lillebroren hennes på 8, no, det ikke bra for han hele. Var altså så størselig nedentil. Ja, det vil ikke... Der var det bare en liten cheese-tudel, og knapt nok det. Ja, det naturlig. Så derfor så ga jeg ham en sånn vakuumpumpe, nei. Som han kunne bruke morgen og kveld, nei. Slik at han ikke skulle bli mobbet etter gymmen lenger. Jeg tror det misforstått, dette hårreisende ting å gjøre. Dessuten så det jo viktig at du lytter til og snakker med barna, ikke sant? Det... Ja, men jeg prøvde det. Ja, det men det kom jo så mye dumt ut av de barna. Altså han gutten for eksempel, han kunne si sånn I dag skåret jeg mål på fotballaget, ja. Og jeg bare og poenget var? Nei, altså jeg mener vi snakker om en gutt på 10 år som spiller på et sånt mygglag ja. Det jo ingen som bryr seg. Jeg sa det til han, jeg sa få deg et liv. Nei, men det du en taper. Nei, dette ikke bra. Og da begynte han å sutre og ville at jeg skulle trøste og sånn. Og da meldte jeg meg fullstendig av. Nei, du skjønner, de barna her kan ikke ha hatt den beste kommunikasjonen, skjønner jeg, dere imellom. Nei, det kan du skrive under på. Nei. Den verste opplevelsen, vet du hva det var? Nei. Det var ved juletider. Ja. Vi satt altså der rundt juletreet på Christmas Day, og jeg åpnet pakken fra den 9-årige jenta, og jeg ble altså så sjokkert. Hvorfor det? Hva var det? Der var det sånne flettekranser av trolldeig og t-skjorter med potetrykk, og det var altså så stygt. Nei, men vær så snill. Altså, jeg mener, det mulig? Her gir jeg henne en beauty-koffert med lady shaver og full body scrub, og så får jeg altså, unnskyld uttrykket, den dritten tilbake. Nei, men 9-årige jenter, hun jo liten, hun hadde jo laget en fin personlig gave til deg. Nei, vet du hva? Jeg ble så provosert at jeg ga henne den trolldeigfiguren og alt det andre rælet tilbake, og så nappet jeg til meg beauty-kofferten og sa no deal. Nei, jeg skjønner at det ble slutt for mellom dere, altså, for det, men Jan Thomas, du var stefar, har du noe kontakt med disse barna I dag? Ja, jeg har det, litt sånn indirekte via psykiaterne, så har jeg det.